notat som dere har fått utdelt, og som da ligger også belagt på hjemmesiden, eller på, i fronter, knyttet til latensskatt. Et notat knyttet til, bare for å gå litt inn på det vi snakket om da. Okay, vi kjenner jo til det her, men, og det her er saksa fra det kurset jeg var på, av Gunnar Adal. Men det er jo kjente ting da, men bare tar det med. Altså, kjøp aksjer har ingen effekt på selskapets framtidige avskrivninger. Sant? For at det lever jo sitt liv. Altså, det at aksjene skifter eier, det viser seg overhovedet ikke i selskapet, unntatt en ting. Det er en plass at eierskiftet kommer fram i regnskapet, og det er noten hvor du skal stille opp aksjeeierne. Ellers så ses ikke det helt tatt. Kjenner dere til hvilken rapporteringsplikt selskapet har når det gjelder eierskiftet? Altså salg av aksjer i selskapet? Ja, altså fristen er sånn ca. 1. februar neste år. Da, slik at nå, du kan faktisk alltid åpne for innsending sånn rundt den 20. desember eller noe sånt. Og da sitter revisorer og regnskapsførere og sånn og legger inn skifte av altså salg av aksjer i selskapet. Det blir rapportert inn, og da rapporterer de dato, rapporterer salgsum, og så ligger forhåpentligvis da, hvis du har vært lur, så har du lagt inn alle dine anskaffelseskostnader for samme aksjene når du kjøpte dem i 2004 eller 2005 og sånn. Slipp du å gå tilbake nå. Innmari lurt å legge ned helt presis det året du kjøper aksjene. For du må rapportere både kjøper og selger. Og så, hvis du dette har gjort rett, da, så kommer gevinsten automatisk på selvangivelsen din. Hvis du har solgt aksjene. Et utrolig bra system, spør du meg da. Det krever disiplin, datadisiplin, når det legges inn. Men når dette systemet her kom, og jeg driver og fører regnskap for en del sånne som driver å kjøpe og selge aksjer, så tenkte jeg at dette her skal jeg gjøre skikkelig presist og grundig med det samme, og så ligger det her, og så går resten av seg selv. Ja, så det er et himmelig godt system. Men det eneste du ser, ellers så ser du ikke noe i selve regnskapet til selskapet, annet enn i noten altså. Kjøper er ikke villig til å betale en pris like eiendelens virkelig verdi, trekker fra latensskatt lik nåverdien av tapte skattebesparelser ved kjøp av aksjer i stedet for av eiendel til virkelig verdi. Som for ANS, KS og DA. Latensskatt på eiendeler som avskrives etter saldosystemet beregnes ved følgende formel, og det er jo den her vi har brukt da. Den har ikke tenkt å utlede. Det går an, det er jo en geometrisk rekke som det heter. Det går sikkert an å gjøre, men poenget er jo at dette her er da en uendelighet, altså på en måte helt til nær noe saldoen på en måte er ferdig avskrevet skattemessig. Og for å være litt pirkete, så tror jeg vel at den formelen egentlig forutsetter at også de siste 15.000 på en måte saldo avskrives inntil den går i null. Dere kjenner til at du kan på en måte, når du kommer under 15.000, så kan du ta resten. Men formelen forutsetter jo egentlig at du avskriver helt ned i null. Men altså, det ligger jo 100 år frem i tid, så det spiller jo, det er ikke noe beløp å snakke om, men prinsipielt da. Har dere vært borte i en formel der før? I finansiering? Finans? Ja, men i hvert fall den må dere kunne, og den har vi jo hatt såpass mye. Spørsmålet er når man tar hensyn til latensskatt, altså i hvilke tilfeller. Generelt så tar man hensyn til latensskatt på merverdier utover ligningsmessige nedskrevne verdier. Legg merke til at vi snakker om, altså i forhold til ligningsmessige verdier, som er sammen som skattemessige verdier, som vi kaller det. Og det er derfor vi måtte dissekere den utsatte skatten og fordele den på de to. Når den som erverver eiendelen ikke får anledning til å legge merverdier til grunn ved fastsettelsen av sin skattemessige inngangsverdi i forbindelse med fremtidige avskrivninger og beregning av salgsgevinster. Altså poenget er jo at når du kjøper aksjene, så ligger jo dem saldo. Og hvis du gjør om litt matematisk, så får du den formelen der da. Det er hvis en fremtidig avskrivning. Skal vi se. Hvis vi bruker den formelen på sånne langsiktige på anleggsmiddel, og hva var det som sto? På driftsmidlet, avskriver vi driftsmidler. Da bruker vi den formelen. Og på varelager så neddiskonterer vi med en periode, for vi regner med at skatten da kan utsettes ett år, og kommer til beskatning om ett år. I slutten av kjøpsåret. Det er jo rimelig da, for det er jo, kan si egentlig, så
så kan jo, hvis du kjøper i begynnelsen av et år, så jo egentlig utsettelsen 1,5 år. Altså for at hvis du da, hvis du kjøper en vare, hvis du kjøper en bedrift med et varelager i januar i 2014, gjorde det, og du kan si at du da hadde en reserve på 1 million, og så selger du varelageret, så får du egentlig en skatt på 270. Så må du jo betale den skatten ved, i september-oktober 2015, når skatteoppgjøret kommer for 2014. Så i ekstreme tilfeller så kan du faktisk ha 1,5 år utsettelse. Men vi bruker 1 år da, det er jo det som er rimelig å anta. Men dere kjenner jo til det skattesystemet, dere som har skatterett, sant? At, hva skjer, hvordan, altså for aksjeselskap så er det sånn at okay, de leverer selvangivelsen. Hva slags frist har de for å levere selvangivelsen? For 2014, når må den leveres? Innen 1. juni, altså 30. mai, eller 31. mai, da må den være levert, og så har revisoren en sånn kvote og regnskapsfører en kvote som gjør at 10% kan leveres innen, jeg tror, 15. juni eller noe sånt. Men i prinsippet så er fristen 31. mai. Og så sitter ligningskontoret og jobber med det her, sant? Og så kommer skatteoppgjøret sånn i oktober, tenker jeg. Og da må de eventuelt betale det de ikke har betalt på forhånd. Dermed så er alt skatt for 2014 betales i 2015. Derfor er det rimelig å anta den utsettelsen der. Det er grunnen til den teknikken som vi viste dere. Skal vi se litt på satser da. Altså hva slags latente skatter som liksom, hvis du bruker en formel. Medverdi på kontormaskiner, hvis du bruker den formelen, da er det jo 0,3 sant, som ligger i avskrivningssats. Da kan du si at da er det en latent skatt på 22,5%. Den nummer to skal ikke se bort fra. Det er hvis det snakker om medverdi i et personlig selskap, som, altså KS, ANS, selvstendig næringsdrivende, for da er skattesatsen 0,5. Ikke 0,27, men 0,5. Men her er det en liten feil. Det skal selvsagt stå 0,30 der også. Sånn, det skal stå samme der og der. Her skal stå 0,30. Ja. Det skal stå samme over- og under brøkstreken her på avskrivningssatsen, selvsagt. Men de her kan dere se frem til, for jeg kan garantere at dere får ikke ANS eller noe sånt. Dere får aksjeselskap. Det er jo det som er desidert vanligste formen når det gjelder oppkjøp og verdsettelse. Så den her er bare tatt med en parentes, men det gjelder altså personlig næringsdrivende. En høyere skattesats. Goodwill, litt lavere på grunn av den 2% slår inn. Ja, skal vi se. Goodwill, 2,28, ja. Og så har Gunnar da tatt med mange andre også, men jeg hopper over dem. For det som jeg synes er litt interessant da, det er jo når vi kommer inn på den her. Forretningsbygg med 2% avskrivning. 2% avskrivning, forretningsbygg, det er jo det som er vanlig, da ser du at det er 6,8. Skal vi gå tilbake og beregne, kontrollberegne hva vi fikk i beta? Jeg sa den var ca. 8%, men den er sannsynligvis litt lavere. Skal vi gå inn, bare se at det er den vi fikk? Skjønner dere poenget mitt? Hva var latent skatt? Hvis vi tar den der nå, beta, og det er beta, og det er alternativ A, altså kun at all utsatt skatt var knyttet til bygninger, så fikk vi, skal vi se, så fikk vi at latent skatt var 55,50, var ikke det? Hva var merverdien? 69 millioner. Kan dere slå det her nå? Hvis ikke kan gjøre det på et regneark selv, men jeg har ikke kalkulator med meg. 69 millioner. Mye folk er da? Jeg kan godt gjøre det selv, men... Tenkte bare å ta det. Nei, jeg skal ikke ta... Ja. Pluss 550 delt på 69. 8 får jeg igjen. 8, jeg sa jo 8, men det skulle ha vært
Det er bare tull, det er jo ikke 69 som er merverdien. Vi må ta hensyn til også den gevinsten ned mot skattemessig verdi. Så vi må sammenligne den skattemessige verdien, som gjør at merverdien er altså 120 minus 3777. Er ikke med på den? Kan, altså, dette jeg beregner her, det er merverdien regnskapsmessig på, på 51 og, og virkelig verdi på 120, det er 69. Men det jeg må regne i forhold til, det er jo virkelig verdi på 120 og skattemessig verdi. Enig? Og den skattemessige verdien, den var 3777 og så videre. Enig? Sant? Det er jo den vi må sammenligne med. Sant? Ikke en regnskapsmessig verdien, men en skattemessig verdien. Ja, dere skjønner det. Ok, men da skal jeg gjøre det. Og da tar jeg 120 under 0 minus 37778. Ja, må ha en pluss foran. Ja, da var den voldsomt lav, da. Ja, ja, da har jeg en jobb å gjøre i pausa. For den burde jo ligge i nærheten av... Ja, nei, nå ser jeg. Hva slags krav har han brukt da, her? Ja, han brukte 0,6 han også, i avkastningskrav. Da skal vi egentlig få det samme. Ja, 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 6,7 eller 6,8. Hadde du med en null for mye, 120 000? Å ja, skal vi se hva veien her da. Ah, akkurat. Ja, da vet du. Sans for tall, du. Da blir det 6,8, sant? Avrundet. Så egentlig, hvis, altså, egentlig så kunne vi bare, i stedet for det og alt det der, så kunne vi bare tatt, tatt den minus den og ganger 6,8, i stedet for å bruke formelen. Altså gang med 6,8%. Ja. Det er bra, takk skal du ha. Jeg sparte meg litt pausearbeid, han har sagt. Ja, og det, skulle, det skal jo stemme, for å si det sånn. Så jeg ble overrasket hvis de ikke gjorde det. Så jeg drikker på en, altså 6-5%. Men altså, å se bort fra den, det synes jeg er veldig drøyt da. For den ligger så langt frem i tid, så det synes jeg er veldig drøyt. Så, men 6-7% kan være rimelig, kanskje av og til at man... kan gå ned på 5% også, men den ligger i hvert fall i det størrelseorden, hvis det er langsiktig forretningsbygg. Og så står det litt om tekniske installasjoner her, og forskjellige, og så er det en her som må være feil, varelagret, som det står der, det må være feil. For varelagret skal jo være akkurat som for fordringer, nemlig at du neddiskonterer ett år, og da får du sammen som fordringer 25,5, altså det er jo 27%, neddiskontert med 1,06. Sant? Neddiskontert ett år. OK. Så den skal ikke være null, altså. Den skal være 27% delt på 1,06, som da blir 25,5%. Det må være en feil. Bare sånn greit å vite. Skal vi se. Legg merke til at latente skatten er ikke alltid lik for kjøper og selger. Salg av aksjeselskap som eier forretningsbygg, der vil kjøper, vi så jo akkurat nå 6,8% da, er det laveste. Hvis det, avskrivningssatsen er 2%, så blir jo den latente skatten for kjøper, som han går glipp av, altså skatten han går glipp av, 7%, altså de 6,8 som vi akkurat så på, 7%. Eller opp til 12, avhengig hvis det er et forretningsbygg med høyere avskrivningssats. Du kan jo ha produksjonsbygg, har vel den høyere? Dere er eksperter på det her. Forretningsbygg, utleiebygg, kontorbygg har vært 2%, har man ikke? Og produksjonsbygg har 4? 4, ja. Og da blir jo den tilsvarende opp igjen 12%, altså høyere. Men kjøper da, nei, unnskyld, selger da, hvis han selv bygger, så vil jo ikke han skatte med en gang av den gevinsten. Han vil jo da kunne saldointektsføre gevinsten. Forutsetter at gevinst ved salg av forretningsbygget inntektsfører med 20% saldo. Og da bruker du den samme nåverdien
på beregning av det den skatten han selger vil få. Så det ikke symmetri her. Selger vil ha en annen skatt enn kjøper. For han må jo saldointektsføre. Og nåverdien av den saldointektsføringen, den er jo det her da. Altså 20% første året, 16 andre året, 20% av 20, og så 20% av 66 blir det. Sånn, når det er solgt. Dere skjønner, sånn, dette kan dere. Kan også bruke nåverdien på den der da. Ja, det var bare litt om USA-skatt. Da ser vi jo på en måte at for litt mer teoretisk ståsted, og ser på en måte at prosentene er litt forskjellige. Ble dere litt klokere på latentskatt? Altså, jeg ser at i notatet så har jeg av og til brukt begrepet USA-skatt og latentskatt. Altså, egentlig, hvis de skal være presis der, så vil jeg bare si at USA-skatt er den bokført utsatt skatten, den som var 35,70 for beta-eiendom, mens den latente skatten er på en måte den latente skatten vi knytter beregning i forbindelse med oppkjøpet. Så jeg har nok egentlig vært litt upresis i en del av notatene mine skal rette opp kanskje neste år, hvis de husker det. Men jeg burde kanskje ha brukt begrepet latent skatt mer for å skille fra den bokførte utsatte skatten. Prinsippet er jo det samme for de to, men utsatt skatt er bokført, og latente skatt er noe vi beregner knyttet til det her. Ok. Så hvis det temaet her kommer til eksamen, så kan jeg også legge inn litt USA skatt. Det gjorde jeg nemlig i fjor. Vi skal bare holde på litt til, så skal dere få et kvarter den timen her, siste kvarter den timen her, til å se på Divan AS. Er det greit på en fredag å få litt oppmyking? Selv om kakemannen er i kantina, eller? Nei, kjøpte annen plass. Det er så fristet her. Ja. Men vi skal ta litt av sånn pause der. Så dere skal se på den. Men jeg tenkte bare skulle si litt mer om, eller også si litt om dette med inntjeningsbaserte metoder først. Skal vi se. Har dere kikket på de oppgavene? Da tenkte jeg å se på oppgave 'Neptun', var det? Den første heter, var ikke det? Neptun, ja. Skal vi se. Neptun har vi vel her, da. Ja, nei, løsningen er litt dumt å gå rett på. Løsningen er litt dumt å gå på. Da går vi heller på selve oppgaven. Dere skal få løsning nå, så tenkte jeg bare skal gå litt gjennom den. Vi må bare ordne litt gardina her. Det blir sånn mye sol. Ja, nok så forslag til verdi på Neptuna. Jeg har forslag, men vil ikke si det. Eller kortet og tette brystet. Ja. Ingen forslag. Det jeg kan trøste dere. Ja, bokførteverdien, altså hvis bokførteverdien, ja, mye. Det kan vi være enige om at den bokførteverdien av egenkapitalen er 1500, altså hvis du liksom, hvis det ikke var merverdien her. Sånn at hvis det ikke var merverdien, så var den 1500, sant? Da var det ikke merverdien, da var anleggsmidlet verdt 1 million, og momsmidlet 15, og så videre, og så videre. Egenkapitalen var, da ville du gitt 1,5 millioner. Men, så går jo selskapet ganske bra. Det har et bokført årsresultat på 248. Og det er det vi vil kikke på. Ikke så nøye opptatt av den der nå egenkapitalen, bokført egenkapital, men vi er opptatt av inntjeninga. Vi er opptatt av inntjeninga. Selskapet går ganske godt. Det jeg kan trøste dere med, og jeg tror det er en pedagogisk rett da, selv om det ikke alltid er sånn i virkeligheten, det er at dere kommer frem til cirka samme verdi av selskapet, uansett hva slags metode dere bruker her. Og hva slags metoder er det jeg har lært dere, egentlig?
knyttet til inntjening. Røpen her. Vel, det vi skal lære, det vi skal se på, det er avkastningsverdi. Det er DCF, altså sånn, hva vi kaller det, DCF-en da. DCF-verdi, og så er det multiple. Netto NRV-verdi, eller DCF, og så er det multiple beregning. Noen som har forslag da? Skal vi ta avkastningsverdien først, som er den enkleste? Altså den er jo egentlig innmari enkel da. Og da har jo dere, slik som vi legger opp oppgavene, det må jo være, jeg tror ikke jeg kommer til å endre på det. Jeg synes det er greit at det er et samspill der, for det, i prinsippet så skal det være relativt likt. Og den enkleste metoden, det er å beregne avkastningsverdi. Avkastningsverdi. Og da må vi se litt på forutsetningene her. Oi, skal vi se. Avkastningsverdi. Hva bruker vi da? Den er innmari enkel. Vi bruker årsresultatet. Og så ganger vi med veksten hvis det er vekst. Hvis det forutsettes vekst her. Her forutsetter vi vekst. Da ganger vi det med 1,025. Veksten her er 2,5%. 2,5%. Begynner å erindre nå at egentlig, ja, uten vekst så er, avkastningsverdien, årsresultat, del på avkastningskravet. Vi kan komme tilbake til det. Men i og med at vi her forutsetter en årlig vekst, så bruker vi, deler vi på avkastningskravet. Avkastningskrav minus vekst. Hva er årsresultatet her da? 248, ja. Så ganger vi det med veksten, 1 ganger med 1,025, og så deler vi på avkastningskravet, 0,10 minus veksten, 0,025, og da får I en verdi på, ja, var det vi fått før, eller satt og regnet nå? Ja, nå vet du hvordan du gjør det. 33,89. Og da ser du at det er jo ganske mye mer enn bokført egenkapital på 1,5. Sant? En dobling av velse det. Så vi faktisk, prisbok her er jo over 2. Prisbok på 2 hadde jo gitt en verdi på 3 millioner. Bokført egenkapital var 1,5. Her er prisbok litt over 2. Altså 33,89 delt på 1500. Er du ikke enig? Hvis det ikke var vekst, skal vi bare ta det også? Hvis det ikke var vekst her. Uten vekst. Tror det blir lavere eller høyere da? Det blir lavere, sant? Det sier jo seg selv. Uten vekst blir ting lavere. Da blir det 248 delt på 0,10. Og til med mitt hode klarer å regne ut det til 24,80. Faktisk betydelig lavere. Søker det? Betydelig lavere. Så bare en liten vekst på 2,5% gjør at selskapet blir mye mer verdt etter den måten å tenke på. Og grunnen til at Norwegian, markedsverdien på Norwegian, aksjene, er såpass mye høyere enn bokført egenkapital, 2,76 var ikke det, det er jo blant annet forventning av vekst. At man regner med vekst for Norwegian fremover i tid. Da må man fortsatt ha skikk på Dreamlineren sin, tror jeg, skal det gå. Ok, men da har vi i grunnen kommet et stykke på vei, og da vet jeg, har jo sagt det at de andre ligger i samme leie, så det skal vi se litt på. Når vi beregner en NRV1-verdien, hva gjør vi da? Ja, men da beregner vi først en enterprise value, og så plusser vi på rentebærende, pluss på kontanter. Da tar vi en litt annen måte å gjøre på, og den skal vi se på etterpå. Og vi skal også se på multiplikator. Bruke multiplikator, sammenligne, prøve, og skal vi se litt også
på enkelte sånn sjekklister knyttet til sånne multiplikatorer, for å si det sånn. Da har vi kvart igjen den timen her. Da tenkte jeg at dere kunne ta divan da, mens vi fortsatt, mens vi akkurat har holdt på med sånn balanseorientert. Så kan dere prøve å ta den oppgave divan AS. Der, og det var eksamensoppgave i fjor høst. Og legg merke til, der ligger det en usatt skatt i balansen. Den er ikke stor, men det gjør jo at den må likevel beregne den, sant? Må hensyn til den, sånn som vi gjorde for beta. Så kan dere prøve å beregne kolonne A, B, C for den. Jeg tror oppgaven hadde en halvtime til eksamen, men dere får et kvarter. Vi har jo akkurat gjennomgått det, så får dere gjøre dette med egne tall. Og så starter jeg opp igjen kvart over 10. Er det greit? Får vi litt avbrekk på en fredag, både dere og jeg.